Ja, da må jeg komme inn på Stønnerstauren. Ja, det er fortsatt 18. Nei, ja, 19. januar. Jeg er på søndagen. Det beste er noe helt utrolig ut, men nå sitter jeg akkurat i le nett ned om toppen her, og her er det faktisk rimelig bilstille, altså. Men jeg ser jo ned på fjorden her. Det er jo ikke så noen beten over her, men likevel så går han jo helt kvitt her nede. Jeg ser opp på Mjåset her nå. Stavenese. Høgeheia. Alden ligger der ute. Jeg er gøy når spiller her. Nå ser vi jo på Askerover. Det er faktisk litt vann sol ute. Øyene er en rest til Blodkin, Rekstad, Skåpa, Portalden og Hovden der oppe. Du ser bra på Hundestadhøgeheia her. Det er jo fullstendig. Han har jo leset så mye nå, altså. Han kan jo se renten i fjellet over hjemme. Det er jo ned igjen til oss da. Snøen ligger igjen i skaret oppe til elvene. Ja, jeg vet ikke om det er vitsig å gå over toppen her. Det blir bare enkelt. Men vi kan jo bare nettopp se opp her på Målgjøringen nett på.